Jeg heter Thomas, og går i samme klasse som bestevennen min, Liss. Liss snakker ikke. I stedet for tar hun bilder, hvis det er noe hun vil si. På en kanotur ble vi kjent med to stykker fra en annen skole. Ellen og Pelle. Vi rotet oss skikkelig bort fra andre, og måtte overnatte ute. Det var da vi så en gjeng blankskaller som kriget med laserpistoler. En av dem, Aksel, ble hengt opp i tre av kameratene sine. Det var vi som reddet Aksel. Likevel ville han ikke snakke med oss. Han rømte. Men jakka hans klarte vi å sikre oss. I lommet fant jeg et avisutklipp om en pakistanbutikk, Siddiqui Import. Vi bestemte oss for å sjekke om det var noe mystisk med den butikken. Her traff vi en snål jente, Marianne, som Liss lånte 50 kroner til. Jeg hadde innmari lyst til at vi fire skulle lage en klubb. Nede ved elva fant Liss et sted vi kanskje kunne være. Vi dro til Pelle for å fortelle om det. Nei, han har husarrest. Stikk han opp. Ja! Bort med dere! Men han hadde husarrest. Hun hadde jeg vært overfor. Vi måtte klatre opp et tau opp til Pelles hemmelige lofthule. Mitt gubba! Pelle! Hva er du driver med? Og her er tredje episode av Asylet. Nei, det er bare... Shhh! Tenk at faren til Pelle oppdager oss, da! Hva gjør vi da, da? Jeg er ikke forelsket, Thomas. Han trøstet meg. Skjønner du? Det er en mann!
stua vår. Ligg unna! Jeg får se, Pelle. Slår henne? Jeg falt og slo meg i trappa. Har du noe å snakke med, eller moren din, for eksempel? Jeg har en kamera som er politi, som kommer og gjør alt mulig gærent. Hva heter han da? Ulf. Vi kan hjelpe deg, vi. Hvis det er ok. På skolen i morgen. Lukke det. Huset resten etter. Ha da. Ha. Men dere, ikke si noe om dette. Nei. Ha det. Hva sier flate? Hva er det du skal for noe? Så helt sikkert ringer faren din. Barnen din er neste. Han er den eneste vi snakker med. Hvem da? Faren til Lys. Han skal sikkert ned på skiftetomta. Faren er lokfører. Hun elsker å kjøre tog. Vi må gjøre noe, kanskje? Med Pelle? Mer pådrag. Bra, Lis. Har du fortalt deg om den gangen Albert Einstein kjørte tog? Jo, Einstein sitter på toget, så spør han sidemannen i kupéen. Når stanser neste stasjon ved dette toget? Det er Albert Einsteins relativitetsteori i togversjonen. Ikke bry deg om det der, vet du. Han Thomas, han kommer aldri til å svikte deg. Han er jo en kjempefin fyr. Kan du ta han ned på togtur også, vet du? Nå stans her. Hei, den er min! Mamma, Erik sier at Gunn skal sette den hans. Du kan ikke slå som den etterpå, da. Bro stjeler kassettene mine hele tiden. Du slapper litt, da. Du er så sleip, altså. Slapp av nå, gutta. Den derne musikken der fyller huset til alle subager likevel. Kan vi ikke heller si at innenfor familien så tilhører alt fellesskapet greit? Kjeft, da.
Eirik, du snakker ikke sånn til meg. Se det på trynet ut. Du skal få oss. Ok, Thomas. Velkommen. Hva da? Det med eiendom og tyveri. Hva med det? Eiendom er tyveri. Det er like morsomt hver gang. Nei, si det du da, pappa. Jeg tror du har misforstått litt, Thomas. Når jeg sier at eiendom er tyveri, så mener ikke jeg at det er tyveri at det bror og Eirik eier kassettene sine. Men det jeg mener er at det, i Norge i 1990 så eikte 10% av befolkningen 53% av alt som går an å eie i dette landet. Og ikke betale de skatt, og så blir det bare verre. Synes du det er riktig? Du er ikke noe bedre enn de to tullingene der, pappa. Når jeg blir stor, så jeg ikke eier noe som helst. Hvis eiendom er tyveri, så er det tyveri. I den verden jeg vil ha, skal alle eie alt sammen. Hva er det du får sånn til deg, Thomas? Er det fra Liss eller den nye kjæresten Ellen? Det er kult å slippe inn noen bursdagspresang på lørdagen, da. Jeg vil ikke ha noe! Selge tingene på gata. Hvordan går det, Anna? Freska. Du, Tore, la oss tenke oss at jeg har en venn. Hæ? Som har en far som drikker og låser han inne. Og så slår han og sånn. Så synes jeg skal gå til politiet da. Kan du snakke om det? Deg selv? Er du gæren? Det er en kompis. Jeg var på en annen skole. Jeg synes dette høres ut som et voksenproblem, Thomas. Kanskje du skal snakke med skolelegen eller læreren til kameraten din? Ja vel. Har du med bildene? Bildene med det røret? Jeg fikk vist da å møte Ellen der. Hva er det du gjør for noe? Vil du kjøre tog med meg i kveld? Det er ikke kult, ja, men jeg vet ikke om jeg kan. Thomas! Tore vil snakke med deg på lærværelse. Thomas, hei. Men du husker Bett, ikke sant? Læringen til Pelle? Hei, hei. Det her er Ulf. Han er tilsynskontakten til Pelle. Hei. Han er politimann. Kan du være så snill og fortelle meg det du sa i gangen, Thomas? For du snakket om Pelle, ikke sant? Du lurte meg det, Tore! Jeg har aldri snakket om Pelle, Eivind! Altså, vi ønsker bare å finne ut om du vet noe om Pelle som vi burde kjenne til. Jeg har ikke sett Pelle siden kanoturen. Thomas, jeg har snakket med Ellen. Vi lovte! Thomas, kom her. Hvis det er en i hele verden som jeg vet jeg kan stole på, så er det deg. Men av og til så er du for lojal. Altså, jeg vet ganske mye om Pelle, men ikke alt. Altså, du må fortelle oss hva du har sett. Sånn at barnevernet eventuelt kan hjelpe han. Barnevernet? Skal jeg være på at Pelle mister foreldrene sine? Aldri. Han har kanskje mistet dem allerede. Jævla bra gjort, hva? Angi Pelle på den måten? Jeg har ikke gjort noe. Neida, så læreren din ljuger han, altså. Thank you.
Hva gjør dere her? Sorry, jente, men jeg var redd det var noen andre folk her, skjønner du. Du får få noe bedre av... Ja, sorry, mora din når du kommer hjem, ikke sant? Ja. Er du dritstille? Hva? Tror du det? Ja, vær forsiktig med den der. Det er liksom tilfluktsstedet mitt, dette her, når det blir for røft der ute. Gutta pleide å kalle det asyle. Asyle? Asyle, ja. Vær forsiktig med den der. Nå er det bare meg igjen, da. For nå er alle gutta daude. Begynte med dop og greier. Skulle holdt seg til flaska, ikke sant? Ikke fall ned der, da, du. Du får få mora ditt og sette på noe bedre etterpå, ikke sant? Ja. Takk noen. Mat, dere vel, er så sultne. Ja. Har dere det? Så fint, da. Kan få igjen senere, vet du. Kom og sett deg, så skal du få hvit bein ned. Hvorfor er dere her, da? Vi er på jakt etter et sted som, bare skal være vårt. Til en klubb. En klubb? Ja, bare ta det dere vil ha, det. Var det noe sånn mitt og ditt her blant oss gutta? Vi delte alt, vi. Ja, i alle fall til de begynte å dope seg og stæle fra hverandre og alt det der. Hva heter du? Albert, takk skal du ha. Men dere må love meg at dere ikke tar fra meg alt, da. At jeg får lov å komme innom her når det blir litt hardt der ute, ikke sant? Ja, klart det. Hørte dere dette her, da? Asyl er ikke for sånne skvettunger. Opptatt? Vi fikk jo lov, jo. Albert, ja. Han var med vennene hans. Stein Dave. Han sa det. Tenk om det spøker, da. Og tenk om det ikke spøker, da. Så kjedelig. Ok, da. Jeg nekter å være der alene. Minste problem. Men derimot trenger vi masse spiker, hamrer og planker og sånn. Har du noen penger? Ikke som jeg får bruke. 50. 500. På deg. I banken, ja. Hva med de 50 kroner Marianne skylder deg? Kommer. Hei. Hei, er det dere? Sorry med penger som jeg tror ikke har noe for i morgen, eller kanskje ikke på søndag. Kom inn, da. Kan dere se hvordan jeg lever andre og slikt? Dere vil lage jungelkake til kjæresten min til bursdag. Du er lite kul, da. Har du lagd de selv? Nei, jeg jukser, ass. Jeg kjøper de, men den er lagd selv. Kan ikke du lage et eller annet, da? Hva du vil. Hva som helst? Ja, herregjern. Men du må ha noe med jungel å gjøre. Det er Kåre. Han er skikkelig hissig, altså. Det er bare mat dem, altså. Fuglene og alt sammen. Finner gulrøtter i kjøleskapet. Fuglefrø i skapet ute på kjøkkenet. Og høyt kornbenken. Hva er det heter, da? Ellen, det er Liz og Thomas.
alt sammen. Men, dere. Jeg er på vei til en svær turné i Drammen. Jeg skal være sånn... tutuba-jente. For å tjene ekstra penger. For ellers er jeg vokalist, altså, i eget venteband. Oja, oja, ha-ha. Dyrene i Afrika og alt de har å gjøre. Du synger jo bra, jo. Var det ikke Ellen du vet? Du har ikke lyst til å være med og synge med oss, ja. Med jentebandet mitt. Kan jeg? Jeg er gæren opp til deg. Men kan dere passe dyrene mine mens jeg er borte også? Det virker jo kjempe, da. Tror du får det av faren din? Jeg vet ikke helt om jeg kan det. Se hva du har gjort nå, da. Unnskyld! Det var ikke meningen. Jesus, hva gikk det av henne? Hun løp inn der. Hei, kul da! Jeg må stikke! Kommer du bare senere? Bor det en jente på vår alder her? Bor og bor. Hei! Hei! Det var meg som den blomsterpotta, vet du. Blomsterpotta? Som dere ser, så er vi temmelig ferske i strøket her. Bor dere her? Nei, bare på besøk. Kanskje dere kan bli bedre kjent med Inger? Hvor er du fra? Fra overalt. Mor og far er misjonærer. Jeg har bodd både i Hongkong og i Tanzania. Det er i Afrika. Men nå skal vi bo her en stund, for mor og far leder et seminar for misjonærer. Jeg kan ikke grå vite misjonærer, jeg. Hei. Ja, Inger, hun har ikke så mange venner ennå. Og så har hun bursdag på lørdagen. Har dere lyst til å komme? Men hadde ikke det vært festlig? Så kunne dere bli bedre kjent. Jeg vet ikke. Jeg kan i hvert fall ikke få bursdag på lørdag selv. Kanskje dere kan komme innom en annen gang eller etterpå? Se, det er Marianne. Hei. Hei. Her er nøklene. Du bare passer på at døren er litt gammel, så du må dra den skikkelig inn til deg før du låser opp. Før så får den ikke opp. Og hva med blomstene? Døst, den er så sent. Altid! Døst! Hvem da? Kjæresten min, selvfølgelig. Her har vi et vakkert kort med motiv fra Sognefjorden. Kjære Terje, fint det, Kåre. Det er du. Skal Harald og Sonja få litt mat? Som fyller 27 år i dag og jobber for nære år siden i natt. Det kan jeg selvfølgelig, Kari og Anne, nå som klokken nærmer seg 2. Du hører på Nattønske NRK. Hvor ser du? Du ser litt død ut. Skal Hildegunn og Jørgen få litt mat? Skal du ha mat, Lena? Har du tatt maten? Liker du ikke fiskemat, nei? Kanskje nå på kjøkkenet? Ah!